Ja, kjære alle sammen. Velkommen til årets Bratteli-seminar, som det fjerde i rekken. Og det hyggelig at flere fra Trygves familie her i dag, og en spesiell velkommen til dere. Også tusen takk til Agnes Kittelsen, Erik Stortedal og Madeleine Ossum, som ga en sterk og tankevekkende start på seminaret. I går så var det 105 år siden Trygve Bratteli ble født. Skomakersønnen fra Nøtterøy ble en av Norges og arbeiderbevegelsens mest markante skikkelser. Noe av det som har preget Trygve Bratteli mest, de opplevelsene han har hatt med de totalitære kreftene. Trygve satt enkeltmenneskers frihet veldig høyt. Da tyske tropper inntok Norge, var han en av de med klarest røst som sa at vi ikke måtte la oss kue. Da det ble innført sterke begrensninger og forbud mot å organisere seg i frie valg, det ble forbudt å trykke og si det du mente, fortsatte Trygve sin kamp for demokratiet og mot de som brukte vold for å tvinge gjennom sine totalitære ideologier. For dette ble han sendt til konsentrasjonsleirer i Europa og fikk utstå ekstremismens brutale undertrykkelse. Christian Ottesen har fortalt hvordan Trygve mot slutten ikke lenger kunne stå oppreist. Han veide 47 kilo og var syk og utmattet. Likevel, liggende i sengen, holdt han lange taler om fremtiden, om hvordan vi måtte unngå en slik katastrofe i et nytt Europa. Midt i den ultimate faenskap trodde han på mennesket og på fremtiden, fremtiden for hele Europa. Da nazistene forlot konsentrasjonsleiren Vaingen, trodde de Trygve var død. Han lå øverst i en likhaug, men beveget seg fortsatt. Da de første bussene fra Røde Kors nådde leiren 5. april 1945. Det var 16 gjenlevende i leiren. Det Trygve ble utsatt for av nazistene preget hele hans liv. Hans kamp mot totalitære regimer ble en rettesnor for han, slik det også vært for arbeiderbevegelsen. Kampen mot ekstremisme har helt andre former i dag. Vi står like fullt overfor store utfordringer når man opplever økende oppslutning om både høyre ekstreme og radikale islamistiske krefter. Ytterpunktene i det politiske landskap anerkjenner ekstreme virkemidler og vold for å tvinge gjennom sin ideologi. Slik nazistene gjorde det under 2. verdenskrig. De ønsker å ramme demokratiet. Verdiene som med på folk, gi folk frihet. Vi så de brutale angrepene på ungdom på Utøya, barna på skole i Peshawar, tegnerne og redaksjonen til Charlie Hebdo, eller angrepet mot den jødiske forretningen i Paris. Å bekjempe ekstremisme vil kreve både økt bevisstgjøring og konkret handling av oss som samfunn og nasjon, samtidig som vi avhengig av bred internasjonal innsats mot ulike former for ekstremisme. Bratteli-seminaret gir en anledning til å sette søkelyset på hvordan vi best kan bekjempe ekstremisme lokalt, nasjonalt og internasjonalt. Kanskje vi blir litt klokere de neste timene. Jeg gir nå ordet til Aisha Wallasmal, som skal lede oss gjennom formiddagen. Takk for oppmerksomheten.